En rakett med masse 500 kilo skal opp i en sirkelbane 2000 meter over jordas overflate. I spørsmål A så lurer vi på hva rakettens potensielle energi er på jordas overflate, og i spørsmål B så lurer vi på hva rakettens potensielle energi blir når den har kommet opp i banen sin. Prøv å regne ut det ved hjelp av det nye uttrykket du har lært for potensiell energi i gravitasjonsfelt, så skal du få løsningen og svaret etterpå.